Vi møtte i Lærdal med 14 mannskap, og primæroppgaven vår var å bidra til evakuering. Vi fikk tildelt en større teig der vi skulle gå fra dør til dør og vekke folk og få dem ut fra huset, og så vise dem til oppsamlingsplass, så i dette tilfellet da var sykehuset i Lærdal. I tillegg så ble vi brukt for å etablere disse her mottaksplassene både på sykehuset, oppe på, i Håbakken, og så senere da på natt i Aurland på Fjordhotellet der. Hvordan var det å banke på døren hos folk? Det var vel greit. Folk hadde forståelse for at de ble vekte. Det var faktisk en del folk som sov på den tiden. De ble oppvekte og fikk beskjed om å kle seg og forlate huset sitt. De fleste tok det veldig greit. Siste natt er det jo mer vakttjeneste vi har vært på. Så vidt jeg vet, en 11-12 ulike punkt rundt brandområdet. Og har hatt vakter, vi har sett eller sted to og to i biler eller i friluft, og sytt før at ingen har kommet inn i området, og på samme tid sett etter at ikke har låget opp i brandtomten. Hva vil du si om innsatsen der da? Nei, den er helt formidabel. Det møtte altså første natt i 14 mannskaper fra Aurland, og borti en 35 mannskaper fra Sogndal, Leikland, Beluste, Hafslo. Så det var helt kjempemessig. Og i tillegg Lærdal, selvsagt. Har du hatt inntrykk av at Røde Kors har løst de oppgavene som de har fått? Det har jeg absolutt inntrykk av. Og jeg har også inntrykk av at de oppgavene som har vært løst, det har vært helt nødvendige. De har bidraget til at dette har gått så bra som det har gjort.